Takk. Man begynner sånn som man skal begynne norske møter. Det er så fint å se så mange av dere her i dag. Uansett om det sitter 20 stykker eller 200 stykker på bedehuset, så det er alltid så fint å se så mange. Jeg må erte dere litt når jeg kan. Bibeltime eller seminaret hadde i går, som var om Israel i dag. Jeg måtte steppe inn for utenriksministeren, som dere vet. Han var litt opptatt. Så i dag skal vi snakke om Guds ord i dag. Måtte steppe inn for biskopene som ikke kunne komme. Ok, nok erting på dere nå. Det er en bønn som Jesus ba for oss, som ble, igjen, sånn som norske predikanter pleier å si, så godt for meg. Men det er ikke tull, det er veldig seriøst. Og jeg håper det, vi kan ha det verset i våre hjerter og tanker mens vi snakker om en del ting, også en god del, kanskje informative ting. Ikke en sånn typisk bibeltime, kanskje, som jeg pleier også å ha ellers. Jesus ba for oss, hellige dem i sannheten. Ditt ord er sannhet. Så det er litt i fortsettelsen av det vi snakket om den første kvelden, at å være Jesus' disipler er ikke annet enn å være bibeldisipler. Og igjen, vi er i en konferanse til Ordet og Israel. Og det var noen som nevnte det også i går, at det er rekkefølgen. Og det må alltid være rekkefølgen. Vårt forhold til Israel baseres på Guds ord og ikke på noe annet. Og det vi må huske også, at Guds ord er til Israel, det er det nøyaktig samme Guds ord til oss, til dere her i Norge og i hele verden. Og det vi skal snakke om i dag er at det er en utfordring. Det er ikke bare å sitte og slappe av og høre på en andakt, eller vårt forhold til Guds ord og Guds ord og hva det betyr for oss, men det er en utfordring både for oss i Israel, og jeg håper dere får kanskje litt mer innblikk i det vi opplever i Israel, men også mener jeg det er akkurat det samme for dere her i Norge. Og den utfordringen er på to nivå, eller kanskje fra to retninger, kan vi si. Og jeg er sikker på at dere kommer til å kjenne dere igjen. Vi kan snakke litt om det her. For det første, vi er utfordret fra verden, som Bibelen kaller verden, fra en ikke-troende verden, fra en ikke-kristne verden. Vi er utfordret av en veldig menneskesentrert verdensbilde. Ofte snakker vi om at vi er ikke samme tro, men egentlig er det vi opplever, vi har ikke samme verdensbilde. Vi ser ikke virkeligheten på samme måte, akkurat som vi snakker om helt to forskjellige ting. Hvis vi snakker om ordet, så er det Gud-sentrert verdensbilde. Det er han som er i sentrum. Det er han det dreier seg om. Det er i hans bilde vi er skapt. Det er et forhold til han vi er skapt. Og det er bare han som kan gi våre liv mening, og ikke noe annet. Ikke vi oss selv, ikke andre. Og vi lever i en verden som er så opptatt av å tilfredsstille oss selv. Jeg må finne meg selv. Jeg finner ikke frelse eller redning eller mening i å finne meg selv. Det er noen andre jeg må finne. Det er noen andre som mangler i mitt liv. Det er Gud-sentrert verdensbilde, men vi lever i en verden der det er veldig, veldig menneskesentrert, med alt det bringer med seg. Det israelske samfunnet er så mye likere det norske samfunnet enn dere ønsker å tro. Veldig postmoderne, veldig menneskesentrert. Vi er veldig religiøse i den forstand at det er mye religiøsitet overalt. Folk i Guds eget land, Guds eget folk, står imot Guds ord og Guds sannhet like mye som de gjør i Norge. Ok? Jeg vet ikke hvilke bilder dere har i Israel. Jeg tror mange av dere har et veldig reelt bilde. Jeg har snakket med en del Israels venner som jeg synes de er helt på bærtur. De har ikke peiling hva de snakker om, men de er veldig glad i Israel og velsigner Israel. Men de har ikke peiling hva de velsigner. Vi sitter med nøyaktig, ikke nesten, nøyaktig de samme etiske og moralske problemer som handler om seksualitet, om ekteskap,
mann eller kvinne, mann og kvinne og alt imellom. Pornografi, abort, rasisme, korrupsjon, diverse typer misbruk. Ja, det er mørkt i Israel. Altså, jeg har møtt en del turister som kommer til Israel, norske turister og andre. Åh, det er et annet lys her. Altså, akkurat så vannet er renere. Nei, vannet er ikke renere i Israel. Det er mye bedre i Norge. Alt mulig sånn. Hva slags virkelighetsforståelse har vi av Israel? Nei, det er akkurat like mørkt. Akkurat samme dyp behov for Jesus, kjære venner. Så vi har ikke råd til å bare leke kristne, til å leke kirke, til å bli fine klubber, til å bare arrangere flotte konferanser, til å sitte og kose oss, sånn som det er så viktig for nordmenn, har jeg forstått. Det er faktisk kun én grunn til at vi er her, til at vi er fortsatt her. Det sa Paulus også. For hvis det er opp til meg, tro det eller ei, det er noe som er mye bedre, det er å være hos Jesus. Men hvis jeg er her, hvis dere er her nå, hvis dere våkner i dag morges, lever og puster, det er en grunn. Og det er Jesus, å gjøre Jesus kjent. Hvordan forbereder vi og utruster vi dagens og fremtidens kristne og kirke til å leve i denne virkeligheten? Det er noe vi må spørre oss selv, både som menighetsledere og ellers. Hvordan skal virkelig lyse? Vi er kalt å være verdenslys. Hvordan skal det skinne i mørket? Vi må passe oss for ikke bli en eksklusiv medlemsklubb. Det er mine og vår menighet også alltid. Vi må ikke bli en sånn medlemsklubb, der vi kommer sammen, hygger oss, vi har det så fint, vi hører en tale, vi synger sammen, vi ber litt. Og så har vi det så gildt sammen. Og vi er så mye bedre enn alle de andre ute i verden. Nei, vi er her for dem. Det er den virkeligheten vi lever i. Israel trenger Jesus. Norge trenger Jesus. That's it. Israel trenger Jesus. Norge trenger Jesus. Hvorfor? Vi må ikke skamme oss over evangeliet. Det verset har vi lest flere ganger. Denne konferansen, vi må aldri glemme det. Det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. Jøde først, og så greker. Igjen, jeg er veldig åpen for forslag. Hvis det er noe bedre vi som Israels venner kan gi en israeler, så er jeg åpen for forslag. Det er tid til et spørsmål etterpå. Dere har anledning til å gi noen forslag på noe som er bedre enn å gi Jesus. Og det som gjelder Israel, det gjelder din nabo, det snakker vi om den første kvelden. Så vi må kanskje slutte å klage på moralen i Norge og Israel, på avkristningen og så videre, og heller være opptatt av å dele evangeliet. Ikke sant? Ordet om Jesus. Ordet om han som er ordet. Jesus. Eneste håp. Det som virkelig betyr noe. Med all respekt til det humanitære. Og som jeg sa i går også, vi som menighet har gjort mye når det gjelder å støtte Israel i disse dagene humanitært og alt dette her. Men ingenting er viktigere enn Jesus. Ingenting. Og det må det være veldig klart. Vi har fått den hellige ånd. Hva står det på Apostelgjerningen 1:8? For at dere skal være mine vitner. For at dere skal være mine vitner. Så det er en utfordring vi har i den verden vi lever i. Men det står også i skriften at vi står overfor en utfordring også fra den troende verden. Det er noe som heter apostasi, eller frafall. Og det står at det kommer til å skje. Og det er mindre hyggelig å tenke på, men det er en virkelighet vi lever i, også i Israel. Vranglære, ubibelsk lære, menneskesentrert lære, også blant kristne. Mange av diskusjonene som skjer blant kristne, er fordi igjen vi oppdager plutselig, vent litt, leser vi samme Bibel? Har dere tenkt over det? Leser vi samme Bibel?
Lever vi i den samme verden? Har vi samme verdensbilde? Det er sant for Norge. Det er minst like sant også for Israel. Og jeg skal si det enda en ting. Israel, fordi det er Israel, Israel trekker til seg så mye rart. Så mye rart vi må hanskes med. Altså, jeg har vært pastor i Norge også, men jeg har aldri måttet stoppe folk, nesten fysisk av og til, fra å gå inn i menigheten, fra å ønske å tale, fra å ønske å si ting, som Israel. Det er så mye rart som kommer. Vi trenger så mye visdom. Israel bombarderes av falske lærere. Og når det gjelder Israel, så har de ofte en agenda. Vi skal være litt informativt, bare så dere vet i hvilken virkelighet vi lever i. Okay? Det er en del som kommer til Israel og vil ha aksept og anerkjennelse fra den messianske bevegelsen. Det er veldig viktig for dem at ja, vi har vært i Israel, og vi har vært i denne menigheten, og vi har støtte fra messianske jøder. For messianske jøder hos en del folk sånn litt sånn opphøyd status. Så har du en del andre som er veldig viktige for dem å ha innflytelse på de troende i Israel. Finnen gir det ikke med å prøve å ødelegge menigheten fra innsida. Og vi har opplevd nok av det. Skal ikke komme for mye inn på det. Og så har du andre som kommer fordi de ønsker å bli velsignet. Av egen velsignelse og vinning. De tar første Mosebok 12, jeg vil velsigne den som velsigner deg, og de snur det om til å være noe egoistisk. Ja, hvis vi bare velsigner Israel, da kan vi få det vi vil ha. Igjen, menneskesentrert. Ikke Israels Gud sentrert, som vil velsigne den som velsigne sitt folk, men jeg i sentrum. Jeg og det jeg har lyst på. Og vi ser det hele tiden. Det er en del sånne bølger, det er sånn jeg valgte å kalle det, som skyller inn over Israel, som er kanskje lurt å være oppmerksom på, spesielt de siste årene. For det første, det er skikkelig problematiske bølger som skyller inn over den kristne arabiske kirke i Israel. Igjen, erstatningsteologi. Det har aldri vært så mange arabere i Israel som tror på erstatningsteologi som i dag. Dere kjenner en del arabere, sånn som meg og andre, som er ikke det. Men det er flere pastorer som for 10 år siden kunne si amen til det de ber om. Så jeg har vanskelig for å si amen når jeg ber sammen med de nå. Det er sannheten. Jeg bare legger ting på bordet klart, altså uten sminke her. Er det greit? At vi ikke sminker og pynter på ting. Erstatningsteologi kan ha andre finere navn som frigjøringsteologi og alt mulig, Palestina. Vi har dette der med BDS, ikke sant? Den der boykottsbevegelsen til Israel, men har kristne farger, ikke sant? Dere kjenner det også i Norge, tror jeg. Vi har forskjellige institusjoner og sosiale medier, og jeg var i tvil om jeg skulle skrive hva jeg siktet til, men tenkte jeg, nei, jeg kan skrive det. Det er et sted i Bethlehem som heter Bethlehem Bible College, som er en giftspreder på Vestbredden og Israel. Av erstatningsteologi, av hat mot Israel. Rett og slett. Jeg vil si også siden 7. oktober, av støtte av Hamas. Igjen, med kristne farver, Bethlehem Bible College, hva er mer kristne? Det er en konferanse som arrangeres, jeg vet ikke om det er annet hvert år, som heter Christ at the Checkpoint. Jeg vet ikke om noen av dere har vært borte i dette her. Altså, det er en del ting som bare du ser at det er bare gift som fienden sprer rundt. Ødeleggelse. En ting, altså når jeg ser og leser poster som de har i sosiale medier, så blir jeg irritert. Men samtidig så tenker jeg, så trist og tragisk og direkte farlig å innta en sånn stilling mot Gud og sitt folk. Stakkars folk. Det er faktisk. Som vi sa også på det første møtet, at erstatningsteologien er ingen liten teologisk sak. Så man kan lett, ok, ja, la oss være enige om å være uenige. Nei, det handler om evangeliet. Det vi opplever gang på gang,
Jeg vet ikke hvorfor jeg har den der streken, den der nede, men å være politisk korrekt, som er så viktig i våre dager, vi ender opp med å være bare politiske og lite korrekte. Og det ser vi gang på gang på gang. Men det skjer den der, en sånn bølge skjer like over, bare over den arabiske, de arabiske menighetene, men også over de messianske menighetene. Jeg skal være, ja, jeg vet hva, jeg trenger ikke å være forsiktig. Vi skal bruke bilder av klær for å beskrive hvordan disse ting kan snike seg inn i menigheten. Jeg liker jo alltid snike seg, av og til kommer de gjennom, gjennom døra, rett gjennom døra. De kommer over den messianske bevegelsen i Israel, og vi ser de gang på gang. Du har de som kommer, men jeg sier kledd i dyre dresser. Det vil si de kommer med mye penger til Israel. Det er mye penger som strømmer inn i Israel. Det er mye penger som strømmer inn over den messianske bevegelsen. Det må dere vite. En del av de kommer med karakteristikker som dyre, fine dresser, men for de vil utøve enten det er en herlighetsteologi. Vi ser flere og flere menigheter av fattige etiopere og russiske nye migranter som har som mål å være en amerikansk kirke og ikke en israelsk menighet. Vi ser det så mange steder, for det kommer masse penger, masse innflytelse, masse usunn vekt på forskjellige ting. Pengekjærligheten lever godt i dag som det alltid har gjort. La oss være ærlige, og nå snakker vi om oss og messianske menigheter. Pengekjærligheten, ekte økonomiske behov, utnyttes. For noen år siden jeg satt i det styret som måtte behandle en sørkoreansk megachurch-leder som kom til Israel og ville øve innflytelse i mange menigheter. Og den kirka er en sekt i Sør-Korea. Han heter Gerald Lee. Han mener at han er syndfri, han har fått noe blod transfusion sånn, som gjør at han har fått Jesu blod i sitt eget kropp, i sin egen kropp. Og masse rart, altså en falsk lærer, masse rare visjoner som han får. Han skrev bøker som er helt forferdelige. Men han kom til Israel med massevis av penger. Og jeg glemmer ikke den samtalen jeg hadde med en pastor på vår parkeringsplass i Beit Eliyahu. Vi kjørte sammen til en konferanse, og jeg sa til han, hva er det du gjør? Hvordan kan du ta imot penger fra denne mannen? Han sa, vet du hva han sa? Vi må betale husleie. Vi må betale husleie. Og han gir oss $5,000 i måneden. Jeg sa til han, jeg vil heller parkere menigheten her på parkeringsplassen eller på stranda, og ikke ta en eneste sjekel for han. Det ble en stor sak i den messianske bevegelsen når det gjelder denne. Men det er flere sånne. Vi har sett folk som fikk nødhjelp fra kristne, og den nødhjelpen har fjernet dem fra Israels Gud. For pengene er blitt en avgud. Folk som fikk pengehjelp, og er fortsatt, vil ikke jobbe, vil ikke arbeide, vil ikke svette, for å leve, for det er så lett å få penger av kristne. Ok? Det er virkeligheten. Okay? Vi som menighet, vi er en veldig strikt. Vi hjelper masse folk. Vi har alene mødre. Vi har nye migranter. Vi har, igjen, det er en stor menighet med mange behov. Det er ingen i vår menighet som får en eneste sjekel uten at de er helt gjennomsiktig økonomisk, jobber hardt, eller studere, eller hva det måtte være. Men akkurat bibelske arbeidsprinsipper. Paulus snakker nok om det også, til de som ikke vil arbeide, bare sitte og vente på at Jesus skal komme tilbake igjen, ikke sant, i Tessalonikene. Skal ikke komme inn på det. Men i alle fall, dette er en innflytelse. De kan komme kledd med gode meninger av og til, men dårlige frukter. De kan også komme kledd i kippa og talit, i kalott og bønnesjal. Ok?
og bærer med seg en rabbinsk forvrengning av evangeliet, kjære venner. Og det er blitt, det er mer og mer av det. Kanskje man ser det mest i USA, men vi har sett tendenser også i Israel, at folk som er satt fri av Jesus, fri fra loven, fant sin frelse, fant sin identitet, fant hva det er for å være virkelig en jøde, er plutselig begynner å rokke ved Guds nåde og frelsen i Jesus, av loviske handlinger, smittet av religiøs stolthet. Det verste som skjer, er når de tar med seg også hedninger inn i den der rabbinske jødedommen. Ja, dere, jeg vet ikke om dere har møtt noen sånne. Vi ser hedningkristne som begynner å leke jøder. Unnskyld hvis det er litt for krast, men de begynner å leke jøder. Som om de kan få mer av Gud enn det de har fått i Jesus. Som om det ikke er fullbrakt i Jesus. Som om å være en hedning er mindre verdig enn å være en jøde. Jeg vet hva Paulus ville ha sagt om det. Les Kolosserbrevet, les Galaterbrevet, les Efeserbrevet. Vet dere hva? Les Bibelen, ordet. Kan være fri. Ofte, altså, igjen, vi har fått sånne som kommer og sa, ja, nei, vi må, nei, jeg går aldri i kirke på en søndag lenger. Det er slutt på dette her, bare sabbaten. Ok, take it easy, ja, ja. Nei, og nei, vi har slutt å feire jul. Nei, nei, nei. Så, og vi har, ikke sant, alle disse tingene som man lett henger seg opp i, ikke sant? Jeg satt han, så du, nei, nei, jeg er jøde. Unnskyld, jeg pleier å si det, det virker hver gang, det er litt morsomt. Det er en liten ting som du må gjøre først. En bitte liten ting. Men det er veldig vondt, men det er en liten ting. Jødene gjør det på den 8. dagen. Hva med det? Nei, det er mye lettere å vifte med sin rabbinske jødedom når det gjelder sabbaten, og så glemme omskjærelsen, for eksempel. Ja. Jeg vet ikke om det høres litt for krast ut, men en kristen som vil leke jøde, jeg vet ikke om jeg skal kalle det en kristen transperson. Hva er problemet med måten Gud har skapt deg? Det har jeg sagt til menn som ønsker å bli kvinner, og det har jeg sagt til kvinner som finner på å ønske å være mann, og det sier jeg til hedninger som leker jøder. Og det sier jeg også til jøder som vil glemme sin jødiske identitet. Det er også møtt en del jøder som plutselig, når de kom til tro på Jesus, så hadde de stort kors her, og de vil ikke ha noe med jødedom å gjøre. Altså med Israel å gjøre til og med. Det finnes erstatningsteologer blant jøder, messianske jøder faktisk, bare så dere vet det. Hva er problemet med Guds perfekte skapeverk? Ok. De kan komme også kledd i blått og hvitt, med Israels flagg. For guder og tilber Israel. Vi har vært inn på det også. Det er nesten som at trosbekjennelsen går sånn, jeg tror på Faderen, Sønnen, Den hellige ånd og Israel. Eller heller Israel, Faderen, Sønnen, Den hellige ånd. Igjen, det er folk som ofte er blinde overfor den åndelige situasjonen som fikk Jesus til å gråte. De danser og er festkledde der Jesus gråt. De kan sørge over aborterte barn i USA og i Norge, og overse de 2 millioner barn som ble drept i mors liv i Israel. Ta Israel, halleluja. De er så for IDF, og det er vi også. Vi har masse soldater i menigheten. Men vet dere at IDF spanderer 2 fri aborter på hver kvinnelig soldat? Fra mine skattepenger? Og kanskje også fra gaver fra kristne, hvem vet. 2 aborter on the house, spandert for enhver jente i sine 2 års tjeneste. Noen av de holder det som heter topaktsteologien, at jøder har en annen vei, de trenger ikke å bekjenne Jesus.
Og vi kan gå fortsette videre og videre. Poenget at vi må våkne opp, kjære venner. Vi må våkne opp og se hvor vi lever, men også hvorfor vi lever. Også som Israels venner. Vi må slutte å leke kristne og leke kirke. Vi har en løgner, djevelen, som vet hvordan han skal forføre, og han prøver å gjøre det hele tiden. Menneskets hjerte er fortsatt like fullt av stolthet og penger, kjærlighet og avgudsdyrkelse og drag mot religion. Det er fortsatt der. Og djevelen vet hvordan han skal spille på det. Og vet du hva er det verste? Den kampen kommer ikke til å bli noe lettere. Det kommer ikke til å bli noe lettere. Vi kommer til å fortsette å stå overfor press både fra utsida og til og med fra innsida. Det er det som står i ordet som vi tror på. En del av ungdomsarbeidet, både i vår menighet og så forsyner fast på de landsdekkende ungdomskonferanser og soldatkonferanser i Israel. Denne generasjonen som vokser opp i Israel i dag, står overfor langt, langt, langt tøffere opposisjon og utfordringer enn vi noen gang har opplevd selv. Og dere vet at det gjelder akkurat samme gjelder også i Norge. Vet dere, når min sønn Daniel, han var også, vi var sammen som ungdomsledere. Vi var på en ungdomskonferanse der jeg talte, og så satt vi i bilen på veien hjem igjen. Og da var han var i militæret, han var 19-20 år gammel, noe sånt. Så sa han, vet du hva, pappa? Vet du, du og disse her som er 17-åringer, det er en helt annen generasjon. Men vet du hva? Jeg er 19, og jeg er en helt annen generasjon enn de som er 16-17. 2 år. Så mye har skjedd. Så mye har presset blitt hardere. Så mye har utfordringene blitt tøffere for den nye generasjonen. Jeg tror vi har en stor, stor utfordring. Dere har som en bevegelse. Hvis det skal være en bevegelse, det er en generasjon vi må nå. Vi må det. Jeg sier det først og fremst til foreldre, men også som menighet, som organisasjon. Det er en åndskamp, og den er veldig, veldig reell. Veldig, veldig reell. Vi trenger å våkne opp. Og der har vi kun én ting. En ting som Gud har utrustet oss med, som kan både beskytte oss og våre barn. En ting vi kan gi våre ungdommer og våre barn. En ting vi kan holde selv mot denne fienden. Og det er Guds ord, kjære venner. Det er Guds ord. Ordet og Israel? Nei, det er ikke Israel. Det er Guds ord. Ok? Paulus sa til Timoteus, forkynn det du har på hjertet. Det som gjør godt. Det som er gildt. Nei, forkynn ordet. Stå klar i tide og utide. Og nå hør. Vis til rette. Det er en del av pakka. Tal til tukt og tal til trøst. Med all tålmodighet og iherdig hva? Undervisning. For det skal komme en tid da folk ikke lenger tåler den sunne lære. Det er nok av lærer. Den sunne lære. Men skaffe seg den ene læren etter den andre slik de selv finner for godt. For de vil ha det som klør i øret. De skal vende øret fra sannheten og holde seg til myter. Kjære venner, det skjer nå. Og det kommer til å skje mer. Men utfordringen er den samme. Forsyn ordet. Forsyn ordet. Vis det rette. Tal til tukt også. Og til trøst. Vi liker å sitere Jesaja, trøst, ja, trøst mitt folk. Hva er i den trøsten? At deres skyld er betalt. Det er en synd som må takles. Det er en pris som må betales. Det er en omvendelse som må skje. Ikke bare trøstes og søte jøde. Det går så bra, altså. Jeg føler jeg opplever altfor mange kristne i verden. Det er akkurat sånn de trøster Israel. Så, jøde. Vi er med det.
Ja, alle hater deg, men vi er glad i deg. Vis til rette. Tal til trøst. Iherdig undervisning av den sunne lære og sannheten. Vi trenger, kjære venner, konstant og solid bibelundervisning av hele Bibelen. Hele Bibelen. Vi er så velsignet på hebraisk at vi kaller ikke den første delen av Bibelen det gamle testamentet. Men vi kaller det Tanakh, ikke sant? Loven, profeten og skriftene. Fordi det er den som kommunikasjonsproblem i våre dager å kalle noe gammelt. Ikke sant? Det er ikke bare at vi lever i et samfunn som mister respekten for de gamle. Vi lever også i et samfunn som har null respekt for noe som er ett år gammelt, hvis det er en telefon, for eksempel. Stakkars meg, jeg har en iPhone 14. Tragisk. Gammelt. Vi må fornye, vi må få nytt, vi må bli oppgradert. Oppgradert. Nå skal vi skjønne at Bibelen kan ikke oppgraderes. Det er ingenting å tilføye beskriften. Ingenting. Helt perfekt. Guds ord, gamle og nye testamentet, jeg sa det på det første møtet. Altså, jeg hører alt for mye forkynnelse som om Gud var veldig streng og tøff i det gamle testamentet, og så pling, kom Jesus, og Gud ble snill og koselig. Ja, ja, ja. Åh, takk og lov at det ikke... Nei, Gud er ikke blitt snillere i det nye testamentet. Han har alltid vært nådig. Israel ble utvalgt av Guds nåde. Abraham fortjente ingenting. Vet dere hvorfor Abraham ble valgt? Hvorfor ble Abraham valgt? Det er masse bibellærde folk her. Vet dere? Fordi han trodde? Nei, det var hans reaksjon. Aksjonen kom bare fra Gud. Vi vet ikke hvorfor. Det står ikke. Det står ikke. Ren 100% nåde. Hvorfor er Gud fortsatt Israels Gud? For det er Guds nåde. Vi skal ikke gå mye vi kan snakke om det, men vi trenger solid bibelundervisning. Jeg skal spørre dere om et tall. Hva betyr dette tallet for dere? For å se noen her som er... Ok. Dere burde huske det tallet. Og før det tallet kan dere ha navnet Johannes. Vi begynte med det verset. Hellige dem i sannheten. Ditt ord er sannhet. Jesus ba det for oss. Hvis ikke det betyr noe, jeg vet ikke hva betyr noe. Hva er det å hellige? Hva er det? Det å bli skilt fra noe. Å bli atskilt. Det ordet hellig betyr. Separat. Hva er vi skilt fra? Og hva er vi skilt til? Vi er skilt ut av verden. Men vi er skilt til Jesus. Det er sannheten. Dere vet, i jødisk bryllup... Vi har faktisk en god del av de i menigheten akkurat snakket i dag morges med et par som skal gifte seg i september. Et jødisk bryllup, altså ekteskapet konstitueres når brudgommen sier «Mekodeshet, mekodeshet, mekodeshet». Helliget, helliget, helliget. Dere vet, det er sånn det konstitueres når brudgommen tar ringen og setter det på brudens finger, på den fingeren forresten, ikke den, på den, og sier, «Harei at mekodeshet libet abadzo», som på norsk betyr, «Med denne ringen er du hervet helliget til meg». Du er helliget til meg. Du er separert, du får en posisjon som intet annet menneske på jorda har for meg. Er ikke det flott? Er ikke det ekteskapet betyr? Du får en posisjon som ingen andre har. Du er skilt ut av alle de andre, og du er skilt inn til meg.
helliget. I typisk jødisk bryllup, det er bare mannen som gjør det med bare brudgommen som gjør det med bruden. Når vi gjør det faktisk begge veier. Hellige dem i sannheten. Det er det som gjør det forskjellen. Det er det som gjør forskjellen. Hellige til fra denne verden og hellige til Gud, men bare i sannheten. Vi vet at Jesus gjorde mange under. Det er en del ting som Jesus gjorde en del av tida. Han stille stormet, gikk på vannet, helbredet syke, drev ut onde ånder, og til og med vakt opp fra de døde. Det er én ting som Jesus gjorde hele tiden. Og det han lærte disiplene ordet. En god del ting gjorde Jesus en del av tida. Én ting gjorde Jesus hele tiden. Og gjett hva er det siste Jesus sier til disiplene? Hva er misjonsbefalingen? Ok, gå og gjør disipler. Lær dem alt jeg har lært dere. Ordet. Så bare, la oss ikke være, det er litt sånn, man alltid kjenner på en slags mismot når man ser på virkelig, den verden vi lever i, og alle utfordringene vi snakker om her. Vi kjemper en god kamp for ordet, for Guds ord. Ok, vi må huske det. Vi er faktisk kalt til å oppmuntre hverandre når vi ser at dagen nærmer seg. Vi snakker om det også på det første møtet. Styrke hverandre. Gud har alt under kontroll. Husk det. Jeg minner det meg selv når jeg tenker på mine barn og barnebarn, som jeg vet de kommer til å leve en virkelighet som, altså, det er ikke gøy å tenke. Men Gud har alt under kontroll. Gud står bak sitt ord. Gud står bak sine løfter. Og Gud kan ikke forandre seg aldri. Det finnes ikke en naturmakt som kan komme og vippe Gud av tronen. Det finnes ikke noen menneskemakt eller åndsmakt som kan vippe Jesus, kongenes konge, av tronen. Det kan ikke komme en ny farao, som det vi leser om i 2. Mosebok. En ny farao som ikke kjente Israel, som ikke kjente Moses. Det kan ikke komme. Som ikke kjente Josef, unnskyld. Det kan ikke komme en sånn en. Jeg vil dele med deg til slutt et vers fra Salme 146. For å passe på at vi ikke forlater denne salen i dag mismodige. Salme 146,6. Han skapte himmel og jord, havet og alt som er i dem. Han er trofast til evig tid. Høres det bra ut? Ja? Ok, les det igjen sammen med meg. Han skapte himmel og jord, havet og alt som er i dem. Han er trofast til evig tid. Amen. Men nå har jeg en god nyhet til dere. Av og til, det skjer ikke ofte, er oversettelsen litt svak. Vet dere hva som står i det hebraiske originale teksten? Jeg sier amen til dette her, må ikke misforstå. Han skapte himmel og jord, havet alt som i dem. Han beskytter og står vakt over sannheten til evig tid. Skal vi lese sammen? Han skapte himmel og jord, havet og alt som er i dem. Han beskytter og står vakt over sannheten til evig tid. Han shomer emet leolam. Shomer, det står vakt, beskytter. Emet, det er sannhet. Leolam, i all evighet. Shomer emet leolam. Så, det spiller ingen rolle hva folk sier. Det spiller ingen rolle hva biskoper sier. Det spiller ingen rolle hvordan til og med kristne kan forvrenge ordet. Det spiller ingen rolle om alle kristne, vet du hva? Det spiller ingen rolle om alle kristne og alle jøder enstemmig vedtar at Israel er ikke Guds folk lenger. Det spiller ingen rolle. Det er Gud som står vakt over sitt ord, over sannheten. Så vi kan slappe av. I den forstand. Ikke sant? Vi er kalt til å kjempe, men vi kan slappe av. Gud har alt under kontroll. Guds ord står fast, fordi Gud står fast. Og han ikke bare står fast, han står vakt
over sitt ord. Jeg håper det virkelig setter det på riktig plass. Spiller ingen rolle hvor hjelpeløse vi føler oss, og det skjer, i hvert fall hvis dere ligner på meg. Det spiller ingen rolle hvor frustrerte vi føler oss. Jeg har møtt mye frustrasjon på denne Norges-turen her. Oi, oi, oi. Oi, kirka. Oi, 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 biskopen. Oi, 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 utenriksminister. Oi, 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 oi. Oi, mye oi, oi, oi. Oi, oi, oi på hebraisk er ikke så fint som på det. Enda verre enn på norsk. Oi, vei. Han har alt under kontroll. Og igjen, jeg håper vi kan virkelig be denne bønnen for oss selv i dag. Jesus ba det for oss. Ønsker vi å be det for oss selv? For våre barn, barnebarn. Hellige oss i sannhet. Ditt ord er sannhet. Amen. Amen.